Han kalte de 12 til seg og begynte å sende dem ut 2 og 2, og han ga dem makt over de urene åndene. Han påla dem at de bare skulle ta en stav med seg på veien. Ikke brød, ikke væske, ikke kobbermynter i beltet. De skulle ha sandaler på føttene, men ikke ha på seg mer enn en kjortel. Og han sa til dem, «Når dere har tatt inn i et hus, så bli boende der til dere skal dra videre. Er det et sted de ikke vil ta imot dere, og ikke vil høre på dere? Skal dere riste støvet av føttene og dra bort derfra? Det skal være et vitnesbyrd mot dem.» Så gikk de ut og forkynte for folket at de skulle vende om. De drev ut mange onde ånder, og salvet mange syke med olje og helbredet dem.